Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Borderlands 3. Vi fortsetter på Handsome Jackpot DLC-en. La oss fortsette. Vi kommer oss ikke over der. Vi kommer oss ikke gjennom der heller. Oi, vent. Her svever vi litt også, ja. Slide deals additional radiation damage. Jeg sklir ikke, og jeg bruker ikke det splash-greiene egentlig. Jeg er veldig dårlig på å bruke det. Men hvordan faen? Jeg ser det er noen greier innover her, men opp der, ja, selvfølgelig. Der, vet du. Der så jeg det, vet du. Her er det definitivt folk, ja. Check out that body count! Bang! Bang! That's right. Get destroyed. An SMG. Tilbake til det svevegreien igjen. Savner ikke akkurat det fra pre-sequel, det må jeg si. Money, money, money. Must be funny. In the, oi, hei, in a rich man's world. Så ikke jeg får det på meg. Jeg er veldig glad i den assault rifle her nå. Den fungerer veldig bra mot disse folka. Level up. Holy shit. Way to slay, bear. Jævla masse folk der, da. I'm on a freaking roll. Oh, yes, we are. De skyter for det er raketter, eller? Enda en mer. Slutt å spawn! Hagle, hagle. Revolver. Okay. Jeg bare opp litt forskjellige ting her. Så var det et eller annet han droppet her borte. Hagle. Hagle og assault rifle. Har vi så mye plass av igjen av ting nå. Plass til to ting. To mer ting.
Men så er det det greiene på toppen her igjen da. Å fy faen. What? Klarer jeg det oppe her da? Å dæven. Holy fuck. Å fy til helvete. Ok. Da har vi ikke mer plass til nå. Klarer jeg å komme meg tilbake uten å dæva? Det faen er risky, altså. Men så er det, jeg ser det et eller annet på toppen der, men jeg vet ikke hva det er for noe. Vi har et skill point vi må bruke, i hvert fall. Sånn. Jeg vet ikke hvordan man skal komme seg opp. Opp der uansett, så... Kan hende det er så lett som å... Gjøre sånn. Se her, ja. Hva er det her for noe? Det er noe du skal plassere, ja. Åh, shit! Beautiful. The flames dance about with such gentle grace. You are an artiste non pareil, I must say. Ok, så det er bare å plassere bombe. Jeg så det var inne på toppen av en annen bygning vi var i nærheten av tidligere, men der klarte jeg ikke å finne veien opp. Så da dreit jeg i det. Jeg tror jeg går riktig vei. What the fuck? I'm feeling it. Jævla mye skit. Shut the fuck up. There's the ship, but this pretty boy doesn't intend to enter over without a fight. That's a constructor you have in some ammo. Ødelegge først, tydeligvis. Er det ikke den? Nå er det den. Ah, shit! Bye-bye. Hvem faen er det? Det er mange døde bots. Pretty Boy er ikke sånn. What the fuck? Freddy? Passions... What? Jeg rakk ikke å lese hva det stod. Hva som stod der, men... Ja, ja. Monsoon kontakt Grenete. Har vi ikke noe sånn... Jeg har ikke støtt på en sånn her automat på lenge nå, men det er vel, jeg har en del ræva ting som jeg kan slippe fra meg her, tror jeg. Sånt nå. Ja. Plukker opp det så langt, og så, ja. That's that. What's up, dude? What's up?
problem. I'll fix him up and reprogram him. But what were you thinking? I know they tried to kill you and all, but it is what they were designed to do. Can't blame them for trying. What are you doing here, anyway? Jævla nasty, altså. Har du ølmage, eller? Litt mage. I need something from that ship. Also, why does it look like all your clothes are trying to kill each other? I know. Great, right? About that ship. Pretty much locked them all down. Uses them as leverage. But I'm, like, super great, so I might be able to hack in and free your ship. If you help me out. You know the Larboard Bruisers? They're a gang. Soup's Dangeroso. Well, they nabbed one of my loader bot buds. Free him and Freddy. That's me. He'll get you in that ship. All right. Find Freddy's friend. Skal alltid ha meg til å gjøre noe. Tjenester. Løp dit, gjør det, kom tilbake. Og det greit. Jævla nasty fyr, ass. Oi, scheisse. Hadde du en sånn... Nei, du hadde ikke noe tomat hos deg, du. Skulle ha solgt litt shit, men det får bare vente. It's just gonna have to wait. Never trust a human. Humans are garbage. Bots, though, loyal. Because I program them that way. Plus, they get dinged up. Freddy fixes them. Det er en liten felle til de, tydeligvis. Litt elektrisitet. Jeg visste ikke hva det kom til å gjøre, så da... Måtte jeg bare skyte for å finne ut av det? Den granaten kan du ha for deg selv. Der var du. Kikket bort der, skjønner du, for jeg synes jeg så det. Ok, vi kan slutte å... Kan jeg deaktivere igjen? Der, ja. Thank you. Deactivate that shit. Nå kom det i hvert fall ikke så nærme meg da, på grunn av at jeg la det greiene. Det er 393! What the fuck? Den var på 285. 393 damage. Holy fuck. Den må jeg definitivt teste ut. Fy til helvete, ass. Ja. Vi er på side mission nå, ikke sant? Ikke... Nei, vi er på med... ok. Jeg får ta det der senere. Prøv å få tak i det skipet du... Det er hun dame. Ember. Som er fransk, tror jeg. Ikke 100% sikker på det, men... Hello? Så der ja, gunloader. Skjer da. Det er kanskje ikke så lurt å bruke de her mot de, da. Da er det mye... Hvis det er vanlige folk å slåss mot, så går det greit. Men nå er det jo... Og vet du, har de en explosive damage på seg, eller? I tillegg, liksom? Fire off and... What? Fire that off... To me, real quick. Critical hits, ricochet, bullet nearest enemy, ok. Ja, men det er ikke noe eksplosive på det da. Splash damage. Nei, vet du faen. Jeg får jobben gjort i hvert fall. Ja, så der er den treffer folk som er i nærheten. Det er ikke så gæren den altså. Well, any more? Of course there's more. There's always more. Det fester noe sånn eksplosiv greier på seg, men jeg vet ikke hvor det står. Hva fikk er det der? Elektrisitet, ja.
Hadde kanskje vært best å bruke noe corrosive-greier mot de her, da. Så jeg hadde brukt den revolveren her mot sånne banditter som har flash damage, liksom. Tror det lurast. Shit, er det en boss, eller? Hva skjer her, da? Slutt! Hva skjer? Interessant, da. Klassmod? Nei. Klassmod som ikke er min engang. Nei. Droppa ikke noe særlig bra. Men når det kommer de der hodeskall... når det kommer sånn sjokk... De, hodeskallet på minimappet som du ser oppe i høyre hjørne der, er det liksom minibosser da, eller? Jeg vet ikke. Ok, men før vi fortsetter inn i neste rom, folkens, så tar vi og avslutter en del her, så fortsetter vi neste del. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Borderlands 3 på kanalen, så er det bare å legge likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.